kveld. Det er rapportert om ytterligere 2 zombieoverfall. 2 personer skal ha tatt seg inn på det bevokta zombieområdet i går kveld. Likene ble funnet av vakter på rekognosering i løpet av morgentimene i dag. Politiet oppfordrer nok en gang på det sterkeste om at ingen under noen omstendigheter må begi seg inn på området. Og nå over til sporten. Ja, nå står jeg her. Jeg er lei av lekser og livet, alt egentlig. Så nå skal jeg rett og slett ut i skogen for å bli zombie. Hva med kompisen min Nils her? Han skal være med og dokumentere det hele. Er du klar? Jeg er klar, vet du. Det er bra. Hvordan føler du deg, Roger? Det føles bra. Sjekk han vakten her borte. Shit. Det med kameraet fort. Dette er et avstengt område. Har dere ingen? Ta vekk lommelykten fra ansiktet mitt. Er det et kamera? Få vekk hele kameraet. Få det vekk. Dette er et avstengt område. Det med iPhonen din fort. Dere har ingen adgang her. Har du prøvd det nye Engebøt-spillet? Rio 2? Rio 2. Nei. Kos deg. Det var ikke. Ja. Du, nå nærmer vi oss rett og slett. Nå skal det være rett her, altså. Da er vi her. Da går vi ut. Da er det rett og slett her det skal være. Er du klar? Når jeg sier har rett, så er de rett borti buskene her. Der er de! Ser du de? Oh, shit. Jeg går bort til de. Det ser ut som de spiser på et eller annet. Vet du hva det var da? Æsj, det var ikke det her jeg hadde lyst til. Se, de har sett oss! Spring! Spring! Redd deg selv, Jens! Redd deg selv! Stopp! Mobilen min ringer. Hallo? Ja, så er nødt til å komme hjem i Alex og få skole i morgen. Klokken har masse. Ha, mødre. Se borte der! Planen gikk rett i dass. Jeg som hadde planlagt å bli zombie, da må feige ut. Så lot jeg min beste venn, Nils, være igjen og bli tatt av zombierne. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre for noe.